lander når Brage ikke filmer. Og så lander jeg! Du får ikke se. Nei, du får ikke se. Nei, ikke jeg! And then into darkness. Hva klarer du ikke? Nå skal du dø. Si dine siste ord. Ha, ha, ha. Ikke skyt. Nei, gud ikke. Bjørn har lei seg. Ja. Hva er det? Helikopter! Helikopter! Valk! Smash! Nei, du kan ikke ødelegge din emme. Nei! Si noe. Dø. Jeg kan se Telemark. Rosa helikopter, skal jeg flyga hen til deg? I et rosa helikopter, skal jeg flyga hen til deg? Get that. Asch. Get that. Skal du få høre høen i låret? Jeg vil ikke høre høen i låret! Mjau! Mjau! Fatt i låret. Nei, det er blåst død! Hallo! Wow! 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 Ta den ut! Ja, men jeg prøver! Det er ikke ta av seg filmer! Ja! Jeg må bare holde meg. Det er ikke skumt, akkurat. Yes!